Jim på Vidde Vanke. Post! Og du er hjemme, heldigvis. Den er steintung, hva det nå er. Hva er det? Oh, bra! Det er reservedeler for kaffemaskinen. Hva bråker sånn? Har typen din kjøpt seg sportsbil, eller? Høres ganske stor ut. Nei, han lånte Jim for å grave opp hagen. Vi skal dyrke egne grønnsaker og urter. Kanon idé! Jeg elsker grønnsaker. Ja. Spesielt brokkoli. Og spinat! Skal dere dyrke spinat? Du skjønner, det var liten kengu som hadde det. Men du... Kan Morten og Mia komme ut? Jeg... Og for et bråk! De har Jim i hagen sin. Skal begynne å dyrke grønnsaker. Jim! Glimrende! Åh, kålhoder. Jeg elsker... Wow! Utrolig stilig! Hei, Jumpy! Når jeg blir stor, skal jeg kjøre gravemaskin. Den beste gravemaskinkjøren i verden! Kan jeg få prøvekjøre, Jim? Takk! Beklager, Jumpy. Du må nok skaffe deg sertifikat først. Åja! Ja, jeg har sertifikat. Eller, jeg skal ta sertifikat om noen år. Au! Morten, kan du hente noe å drikke? Dette er hardt arbeid. Joho! Mamma, kan vi få... Mamma, hva har skjedd? Pappa! Pappa! Noe falt fra bordet, og mamma har skadet foten! Hallo? Tina? Ja, det har skjedd noe her. Det går nok bra. Det er bare en liten skram. Au! Hvordan? Hva gjør jeg? Hun blir snart bra igjen. Vi snakkes! Ha det, Ted! Ha det, mamma! Ha det! Og ikke vær redd! Vi skal ta oss av kaféen! Hjelp! Fort! Jumpy, hva er problemet? Faren deres er på sykehuset med mamma. Å, nei! Jeg startet... Jim startet opp helt av seg selv! Og han er vekk! Hva? Det går bra, Tonje. Apa tar den. Leker han politisjef igjen? Ja. Hver gang Bobby lar han være sjef en liten stund. Åh! Utrykning! Hva er det, apa? Det var Morten som ringte. Gravmaskinen Jim er ute av kontroll. Hva? Hvor? Morten visste ikke, men vi må finne han. Kom igjen, Sparken! En løpt gravmaskin? Ja vel, vi er på saken. Noen kan bli skadet. Ted, vi har en utrykning! Åh, Barney, disse bystyremøtene! Mye skrik og lite ull. Au, høres ut som Jim. Han kjører ikke akkurat forsiktig, hvem det nå enn er som kjører. Vent litt, det er jo ingen i førersetet. Oi, hjelp!
si at dette ikke er virkelig. Vi kan ikke drømme begge to. Vi bør vel få se om... Gravmaskin på rømmen! Alle blitt helt gærne. Du glemte en flekk der. Ups, da stemmer. Hva sa du, Barney? Hva for noe? Hæ? Jeg trodde du sa løpsk gravemaskin. Hva sa du? Beklager. Dekningen er elendig. Tom, se Jim og han! Vent litt, Elfie. Jeg prøver å snakke med Barney. Hva sa du? Nei, si det igjen. Tom, det er... Saktere. Tom, se! Se på hva? Han er vekke. Hvem da? Jim, gravemaskinen. Han kjørte. Det var ingen som kjørte han. Hæ? Vi bør dra etter han. Hvis noen har trykket på startknappen hans. Nei, ingen tegn til ham her, Spark. Skit, apa! Kom inn, apa! Apa her! Hører deg, skip! Det er Jim! Jeg har funnet han! Han er rett på vei mot havnen! Men jeg er på havnen, ski! Jeg har ikke sett noen ting! Vent litt! Det høres ut som... Nei! Stopp! Stopp! Jeg tror ikke han kan! Noe må ha trykket på startknappen hans! Til alle biler! Har funnet rømlingen! Han er på vei mot havnen! Trenger assistanse! Kjør meg foran, Jim! Kanskje jeg kan stoppe ham? Ok, Snorkus. Jeg klarer ikke å holde ham! Pass på! Hjelp! Men hvor... Båtus. Det er jo jobben min. Vent litt. Hvordan har det seg at Jim trillet rundt på egen hånd, egentlig? Hva? Jumpy! Ja, hva? Har dette noen ting med deg å gjøre, Jumpy? Nei. Vel, delvis. Jeg bare lekte. Leke inn i en gravemaskin? Det synes jeg var en veldig, veldig, veldig kjempedum idé. Og du må ha tro for startknappen. Unnskyld. Jeg gleder meg veldig til å plante grønnsakene. Og se at de gror. Vi planter når Jumpy er ferdig med å grave opp hagen. Stakkars Jumpy. Jeg tror han bør få litt å drikke. Ser ut som tungt arbeide. Skal aldri, aldri nær en gravemaskin igjen. Aldri! Tømmerhytten. Jeg har bestilt planken allerede. Men er det nok til å bygge en tømmerhytte? Ikke vær redd, apa. Jeg bestilte mange. Det skal gå greit å frakte tømmer ut i Venneskogen. Snorkus kan ta det med, så kan vi sitte på med ham. Supert! Men det viktigste av alt er... Vi må holde Morten og Mia langt unna Venneskogen. Ellers blir overraskelsen ødelagt. Ja vel. Da vet alle hva de skal gjøre. Vi skal holde tvillingene opptatt, mens Ted, Tom og Apa bygger overraskelsen. Ha det, mamma! Shh, her kommer de. Hei, alle sammen! God morgen! Jeg sto akkurat og tenkte på dere. Kunne dere ha hjulpet meg på sykehuset i formiddag? Selvsagt, Tina! De hadde vært gøy! Og når dere er ferdige på sykehuset, vil dere bli med og spille fotball med Timba på politistasjonen? Ja, gjerne!
kan jeg begynne, Tina? Ja vel, Mia. Se om du klarer å finne vertebralis på sykehusdukken. Vertebra? Hva da? Noen veldig viktige ben. Er de nær dukken sine ører? Hør her. Vertebralis er her, Mia. Langs hele ryggen. Ha det! Lykke til med byggingen! Ring meg når dere skal hjem igjen! Takk, Barney! Ha det! Jeg holder på å få heteslag. Er ikke det der en veldig liten tømmerhytte, Ted? Det er bare en tegning, Apa. Det er bare en arbeidsplan. Ja! Da er jeg klar. Først må vi få sjekket hvor stor tomten er. 1 meter, 2 meter, 3, 4... 3, 7, 8, 10, 10 meter! Det gikk nok litt i surr med tellingen der, Apa. En, to, tre... Jeg kom frem til at hytta blir 5 meter på fremsiden, Ted. Det skulle stemme, Tom. Hvordan vet du hva som er fremme og hva som er bak? Det er en dør på fremsiden, Appa. Se, der er den. Nå er det min tur, Tina. Ja vel, Morten. Du kan ta dette plasteret på dukkens tibia. Beklager, Morten. Feil sted. Her nede ligger tibia. Her nede på leggen. Jeg skal huske det neste gang, Tina. Godt gjort, begge to. På tide dere drar til politistasjonen. Timba venter jo på dere. Hvorfor måtte vi velge årets varmeste dag til å bygge hytte? Vi trenger vann nå. La oss ta en pause. Apa kom visst på den ideen først, Tom. Hei! Ta imot, Timba! Er det noe i veien? Er det for varmt å spille fotball? Det ville vært mye kjøligere i skogen. Det er en kjempegod idé, Morten. Kom igjen! Vent litt, Mia. Vi må si fra til Bobby og Tonje hvor vi drar først. Bobby! Tonje! Kanskje de jobber? Best å ikke forstyrre dem. Vi kan fortelle Poltus hvor vi drar, og så kan han gi beskjed til Bobby og Tonje. Poltus! Unnskyld. Ble så trøtt i denne varmen. Poltus, kan du si til Bobby og Tonje at vi drar for å spille fotball på lekeplassen i Venneskogen? Venneskogen? Nei, ikke dra dit. Men det er så varmt her. Sikkert greit for Tonje og Bobby. Nei, vent. Ikke vær redd, Poltus. Timba passer jo på oss. Ha det, Poltus! Kom, Timba! Venneskogen. Nei. Poltus, hva er problemet? Morten og Mia har dratt til Venneskogen. Vi må prøve å ta dem igjen, før de ser overraskelsen. Det var mye bedre. Jeg kjenner noe som brenner. Se! Det brenner! I denne varmen så kan det spre seg fort. Vi trenger brannmannskapet i Venneskogen øyeblikkelig. Jeg gjentar. Øyeblikkelig. Det er greit, Tom. Vi er på vei. Politiet, hører dere meg? Bobby her. Vær så god. Det brenner i Venneskogen, Bobby. Nei! Tvillingene er i skogen. Nei. Vi må slukke den brannen. Vi drar mot lekeplassen. Det er så mye kjøligere her i skogen. Hei, Timba. Det er jo meningen at alle skal leke med ballen. Nei! Mia, se! Det brenner! Vi bør dra ut av skogen, Morten. Kom, Timba! Hva?
vi skynde oss, Barney. Ilden sprer seg fort. Gå til SIO, alle sammen! Godt gjort, alle sammen! Nei, der brenner en annen plass også! Du har rett, Elfie! Se der borte! Den ser stor ut, og den sprer seg fort! Ikke et spor av tvillingene noe sted, Bobby! Ikke vær redd, Tonje! Vi skal nok finne dem! Jeg kan se Morten og Mia. Skynd dere! La oss komme oss av gårde, Tonje. Bobby til Barney, kan du høre meg? Klart og tydelig, Bobby. Vi fant Timba og tvillingene. De er friske og raske, men det brenner på lekeplassen her. Vi er på vei dit nå, Bobby. Kom så fort du kan, Barney. Den sprer seg raskt. Den er slukka. Venneskogen er trygg igjen nå. Ja! Flott! Men hvordan startet brannen? Det var varmen, Mia. Den varme solen kan sette fyr på gresset, og så vurs! Og plutselig er det blitt en skogbrann. Hva er det? Det skulle være en overraskelse. Vi skulle bygge en tømmerhytte dere to kunne leke i, men den gikk opp i flammer. Åh, så synd! Ikke vær lei dere. Vi bygger en ny tømmerhytte. Men ikke i dag. Jeg tror jeg går i bakken snart. Akkurat det jeg trengte i hele dag! Blindpassasjer. Sikker på at dere har alt dere trenger nå? Husk at det er ganske kaldt på fjellet om natten. Telt, soveposer, lommelykt, primus, ullsokker og støvler. Regnklær og varme jakker. Mat! Når apa og spark er på plass, er jeg helt stappa full. Apropos apa, hvor er han? Ikke langt unna, Bobby. Han lovte å ikke komme for sent. Virkelig snilt av deg å la en i politiet bli med på fjellturen, Bobby. Vi hadde ikke likt at de campet helt alene. Politiet her! Til tjeneste! Jeg håper du er mer forsiktig når vi overnatter på fjellet, apa. Ikke vær redd! Apa er beredt! Til høyre her, Bobby. Sikker på det? Ja da, Bobby. Vi tar til høyre, og så er vi på fjellet. Nå må du ta vare på denne nødtelefonen, apa. Skal bli. Det blir en lang klatretur før dere får opp teltet. Havner dere i trøbbel eller trenger hjelp, ring meg uansett, natt eller dag. Du kan stole på meg, Bobby. Takk, Bobby. Og vær nå forsiktig. Det er kaldt og glatt der oppe, så kle godt på dere. Vi skal ikke ha noen ulykker. Okay. Det er greit. Husk å ringe. Kom igjen. Dette blir gøy. Wow! Sjekk den utsikten. Wow! Vi kan se hele Vennebyen herfra. Se, der er politistasjonen. Overraskende! Jumpy, hvordan kom du deg hit? Poltiff vet ikke om det, men jeg haiket med han hele veien. Hva mener du, Jumpy? Jeg snek meg inn i bagasjerommet til Poltus da han var ved kaféen. Og så snek jeg meg ut igjen da han stoppet oppe på fjellet her. Ta-ta! Ingen så meg. Det var veldig uhøflig av deg å ikke spørre Poltus. Men alt er greit nå, apa.
Jeg er her, og nå kan vi ha det masse moro sammen! Boing, boing! Er det ikke fantastisk? Alle fire sammen på telttur i fjellet! Ro deg ned, Jumpy! Jeg er alt for glad til å ro meg ned, Apa! Kom igjen, nå hopper vi alle sammen! Boing, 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 boing! Stopp da, Jumpy! Vi er trøtte! Vi vil sove! Søvn! Den trenger søvn! Nei, kom tilbake! Jumpy! Alt er kastet rundt. Ja, og hvor er soveposene? De må ha rullet nedover fjellsiden. Jeg fryser. Dette hadde aldri skjedd hvis du ikke var så dum, Jumpy. Unnskyld. Apa, jeg tror du må ringe Bobby med den nødtelefonen han ga til deg. God idé, Mia. Det blir alt for kaldt her uten teltet. Jeg har ikke telefonen. Den var i teltet. Vi vil aldri finne den i mørket. Kom igjen. Vi må finne ly et sted. Hvor? Her er det jo bare snø og is. Aha. Ingen problem. Vi bygger et iglo. Ja! Ingen hopping inn i igloen, Jumpy. Jeg lover å være snill, Apa. Kom igjen, Mia. Dere må sitte tett sammen i igloen og holde dere så varme som mulig mens jeg leter etter hjelp. Men klarer du deg alene i mørket, Apa? Helt fint, Mia. Jeg har jo Spark som holder meg med selskap. Ikke vær redd, Spark. Vi skal fikse sirenen med en gang vi kommer ned fra fjellet. Nei! Hjulene dine er fulle av snø, Spark. Jeg har ikke noe valg. Jeg må komme meg ned fjellet til fots. Jeg lover å være så kjapp jeg kan. Stå helt i ro til jeg kommer tilbake. Hva er det? Det er noen her inne. Jeg håper de har en telefon jeg kan bruke. Jeg fant kanskje ikke en telefon, men jeg fant en hest. Jeg kan ri til vennebyen. Hi-ha! Apa i full galopp til vennebyen! Apa, hvor kommer den hesten fra? Det er en lang historie, Poltus. Fortell senere. Apa, hva skjer? Tvillingene kommer seg ikke ned fra fjellet, Bobby. De er trette og veldig kalde. Tina, kom inn. Utrykning til fjellet. Morten og Mia kan være sterkt nedkjølte. Vi trenger ambulanse med en gang. Jeg fryser så. Jeg må finne noe som kan holde Morten og Mia varme. Dumme meg. Tina, du må komme deg opp til Morten og Mia så fort du kan. Hvordan kommer jeg meg opp der? Fort? Ta hesten min, Tina! Takk, Apa. Ikke glem medisinbaggen. Lykke til, Tina. Vi følger etter til fots. Kom så fort dere kan, Bobby! Åh!
energidrikk og sjokolade. Snart vil dere føle dere bedre. Dette var... det var herlig sjokolade, Tina. Min favoritt. Og drikken også. Har dere krefter nok til å gå ned fjellet selv? Nei, beina mine skjelver og er kalde, Tina. Jeg har en god idé. Hva med en tur ned fjellet på hesteryggen? Det går bra med meg, Tina. Sjokoladen din fikk meg til å føle meg tipp-topp. Spar på energien, Jumpy. Det er langt ned. Jeg husker jeg forlot sparket ved siden av et grantre. Spørsmålet er hvilket grantre det var. Spark! Ja! Sirenen din virker igjen! Se der! Snøen har smeltet fra hjulene dine! Joho! Jeg har funnet Spark! Så bra! Se! Se her borte! Åh, takk og lov at det gikk bra. Vil du også ha skyss ned fjellet, Jumpy? Hva? Ja, ja, takk, Ted. Det har vært en strevsom natt. Endelig sovnet du, Jumpy.